plattefabrikken i Hattfjelldal. Vi har også en avdeling i Kragerø der vi videreforedler og maler MDF-plater. Arbor har lang erfaring med produksjon, og i 1957 laget vi den første sponplata. Vi har et bredt sortiment som består av gulv, vegg og tak, blant annet standard, fuktbestandig, printet og ferdigmalet spon- og MDF-plate. Arbor har dyktige medarbeidere med lang og høy kompetanse, og i lag med moderne utstyr og gode råstoffer gir det høy kvalitet på platen. Med sterkt fokus på bærekraft, miljø og sirkulær økonomi har vi i dag ca. 30% resirkulert trevirke i platen. Noe entreprenørene er godt fornøyd med. Arbor har svanemerken på både gulv- og veggprodukter. Vi har verdensnyheter som ferdigmaler slettvegg med klikkskøyt. Ingen spakling, ingen sliping, ingen maling. Spesial våtromsplate som tåler et fuktig miljø fås også med klikkskøyt. Og skyggeskråpanel som et allsidig produkt kan leveres i spon. Sponkjerna gir redusert støvproblematikk under saging og montering. Om du er glad i å male, bruk malingsklær, som er en ferdig grunnet sponplat. Og den kan også brukes til tapetisering. Hele trendsortimentet går også over til spon. Takk for at du valgte produkter fra Arbor. Sjekk ut arbor.no for mer informasjon og miljødokumentasjon.